Det er tid for faktasjekking igjen her i ukens vinner. Og Tore Sagen, jeg har lyst til å spørre deg. Hender det at du faktasjekker ting du selv sier? Finner på? Sier? Nei. Her er faktore. På Finansdepartementets temafest i forrige uke kom Siv Jensen utkledd som månestråle. Siden vi ikke har indianere i Norge som kan bli personlig fornærmet, måtte avisene finne vikarierende offere som kunne være fornærmet på vegne av indianere. Og hvem er vel bedre egnet enn vårt eget urfolk? Samene og en skamskuespiller. Sametingspresident Aili Keskitalo, som for øvrig tjener nesten 1 million norske skattekroner, just saying, mener det er smakløst å bruke et truet urfolks symboler som en morsom gimmick. Har disse truede, overfølsomme og utakknemlige snylterne og urfolkssympatisørene faktisk et poeng? Er det smakløst? Her trengs det en nøytral og objektiv faktasjekk. I VG skriver Ulrikke Falk: «Vi har en finansminister i regjeringen som ikke er klar over hvorfor det er støtende å kle seg ut som en indianer.» Men hvorfor er det støtende? Er det ikke mer støtende å kle seg ut som de folka som utrydda indianerne, nemlig cowboyene? I en meningsmåling jeg har utført blant urfolk viser det seg dessuten at 9 av 10 indianere driter i om Siv Jensen kler seg ut som det. De har nemlig mer enn nok med å kle seg ut som seg selv. Bare se på dette bildet fra Legoland. Samepresidenten og Ulrikke Falk mener likevel dette er et eksempel på den alvorlige menneskerettighetsforbrytelsen, kulturell appropriasjon. Hva er kulturell appropriasjon, tenker du sikkert nå? La oss høre NRKs kulturelle appropriasjonsekspert sin forklaring. Kulturell appropriasjon er når vi tar i bruk symboler og elementer fra andre kulturer for å skape noe nytt. Her har jeg tatt elementer fra ulike kulturer og skapt noe nytt og revolusjonerende. Men det skal man altså ikke gjøre. Særlig ikke hvis det er en minoritetskultur man stjeler fra. Aili Keskitalo sier: «Jeg vet hvordan jeg føler det når jeg ser en falsk samekofte. Det skjærer i øynene.» Sånn som her. Ah! Ah! Det skjærer i øynene! Neida, det går fint. De svarte og samene kan låne karanner. For minus og minus blir som kjent pluss. Men har samene funnet opp samedrakten sin helt selv? Niks! Ifølge Store norske leksikon er de østsamiske draktene influert av russisk og karelsk snitt. Jeg greier ikke å være å tenke på de stakkars karelene hver gang jeg ser de approprierte snitt i samedrakten. Det er smakløst. Ulrikke Falk har heller ikke noe imot å appropriere smånissenes kultur. Og hvorfor er det ingen som kritiseres for kulturell appropriasjon hvis de driver med yoga, alternativ medisin eller går på line i Sofienbergparken med dreads og palestinaskjerf? Jo, det er fordi kulturell appropriering er en bra ting. Det er sånn kultur virker. Vi får bedre mat av å låne fra Østen. Vi har fått bedre stil av å låne fra homofile. Og bedre musikk av å låne fra de svarte. Og når vi låner noe, så er det ikke et tegn på hån, men respekt og beundring. Det er sånn vi lærer om hverandre. Hvor mange nordmenn oppdaget ikke rap gjennom Eminem? Eller joik gjennom Sami Adnan? Kanskje ikke så mange som gjorde akkurat det. Men da jeg var liten, oppdaget vi indianerne gjennom sølvpillen og kledde oss ut som dem fordi vi syntes de var kule, og fordi foreldrene våre ville at vi skulle være på de undertrykte side. Så til alle dere krenkbare sytepaver: hvis det er noen som gjør narr av urfolk, så må dere gjerne si fra. Hvis ikke, bør dere heller bruke energien deres på noe som faktisk betyr noe. Sånn som disse myke tacobåtene. Det er ikke sånn de opprinnelige stekertacoene var! Dette her er bare en hån mot hele degoskulturen! Faen! Takk for meg.